Hans Erik tar med seg Kristoffer for å møte en kvinne som har startet et helt spesielt prosjekt. Hei, velkommen. Hallo. Hei. Hyggelig. Hei. Bjørg. Hans Erik. Hei, Bjørg. Bjørg. Bjørg Toralsdottir er kunstner og driver Lykkehaven, som består av både galleri og kafé. Dit kan folk komme blant annet for å bearbeide sorg. Bjørg ble selv enke da hun var 30 år, og bruker egne erfaringer for å hjelpe andre. Velkommen inn til Lykkehaven. Bjørg har også laget en bok sammen med sønnen Tolly. Har du laget den her sammen med mamma? Kanskje vi skal hente en til, så ses jeg også for sin egen. Se her. Du har jo en pappa himmel, du har mamma himmel. Jeg har mammaen min i himmelen, ja. Men faren din er her fortsatt. Pappa min er i Arendal. Det er to her. Mamma er i himmelen, pappa er i Arendal. Det som er så rart med at Tolly har vært med å skrive den boken, var at da jeg var gutt, så hadde jeg så lyst til å skrive en bok om at mammaen din var død. Og det ble jeg aldri noe av. Så har Tolly laget den. Men jeg følte at liksom nå er det på en måte litt fullent akkurat den, at Tolly har laget en bok. Det synes jeg var fint. Det hadde jeg så lyst til å gjøre da jeg var liten. Og så har du gjort det. Jeg og lillebror rydda ut noe av huset til min mamma i januar. Og da fant vi liksom, tegninger. Ja. Som minner meg veldig om dette her, da. Sammen med de tekstene og sånne ting. Du ser liksom at vi har tegnet noen sånne halvdårlige tegninger, liksom, med et hus og en kar oppe i en sky, og så står det liksom til pappa er glad i deg, og liksom forskjellige tegninger som vi fant, da. Som er veldig likt dette her, liksom. Jeg hadde helt glemt dette her. På allhelgensdagen så har jeg noe som heter hjertefredag. Og det er fordi at jeg ble enke for 6 år siden da jeg var 30. Og så mistet Tolly pappaen sin. Ja. Og så merker jeg litt sånn lettrørt i dag, for da kan jeg grine når som helst. Det gjør vi sikkert av det. Og så synes jeg det var så utrolig trist med allhelgensdagen og hvordan jeg ble møtt med min sorg her. Jeg følte egentlig at folk dyttet meg litt fra seg. Vi var redde for å si noe galt og sånn. Ja, ja. Og jeg hadde opplevd allhelgensdagen i Mexico på Dia de los Muertos. Mm. Hvor det var sånn nærhet og ærlighet, og vi lo av de døde. Og vi... Så det er en av tingene vi gjør på Hjertefred, det er å sende opp ballonger. Og det vet jeg betyr mye for de barna som kommer. Så får de ballonger og, se, og leker med ballonger. Husker du det, Tolly, på 17. mai? Ja. Da vi kjøpte den heliumsballongen. Ja. Og så prøvde jeg å binde den fast på Tolly. Han bare, nei, mamma. Så prøvde jeg liksom å sette et kronestykke på. Og han bare, nei. Så tok Tolly og slapp den opp, og jeg bare, å nei, nå må jeg løpe etter å finne en ny papegøye ballonghelium-celler, ikke sant? Men så snudde Tolly seg med et stort smil, og så sa han, nå har pappa noe å leke med. De siste årene har Bjørg laget et helt spesielt arrangement hvor hun har samlet tusenvis av mennesker. Han må i alle fall ha to, for han har en mamma og pappa oppe i himmelen. Oi. Har du flere oppe i himmelen? Ja, jeg har en del her, ja. Egentlig så trenger vi mange flere ballonger. Hun er en sånn kjempefyrtårn for så mange. Og hun har hjertet helt på utsiden. Og alle får lov å delta i hennes gleder og hennes sorger. Og får lov til å komme med sine gleder og sine sorger. Da skal vi sende ballong. Skal vi sende ballong til pappa? Så er det ballongen til pappaen din. Er dere klare? 1, 2, 3. Oi! Som de danser? Ja, de danser. De danser som meg! Oi, de danser skikkelig. Sånn! Oi, de flyr utrolig høyt opp. Jeg er ikke sikker på om hun er klar over selv hvor mange hun faktisk hjelper. Rent praktisk hjelper. Siste året da, så begynner jeg å kjenne at nei, man må nesten bare prate med noen om man ikke prater med folk. Man prater med en god kompis eller et eller annet. Bare skravle litt. Ja, du er nødt til å kommunisere, ellers så dør du.
selv. Tusen takk, altså. Velkommen tilbake. Takk for nå. Takk for å komme inn. Vi ses på hjertesreis. Det gjør vi. Kommer tilbake til andre. Ha det bra. Tusen takk. Å møte Bjørg og prosjektet hennes, det var veldig spesielt. For hun er jo en veldig snill dame som gjør mye for andre. Så det er veldig morsomt å se at noen legger så mye i det, og hjelper andre når de har hatt det vondt selv. Det var vel først og fremst fint, og så var det litt morsomt også.